Herreven, velkommen tilbake til Bremsen av disse, Herreven. Halla! Ja! Ja, du driver bilen og skraper opp bilen min. Kan du... Mulig. Du skraper opp en antikvitet her, liksom. Egentlig så skjønner jeg ikke hvordan du klarer å kjøre med den bilen, for det er jo fra 40-tallet. Hva skjer da, gutta? Hva skal vi gjøre i dag? Vi skal være bounty skudd... Åh, hva skjer? Wow, wow, wow. Før Ruben feilet Max med å kjøre, så skulle han si at vi skal hente andre folk som har bounty på seg. Ja, altså skuddpremie på norsk. Ja. Ja. Så, men jeg må bare kommentere, hvorfor har du en sånn her gassgreie i bilen din? Det kalles sånn nos, og det er for å få mer fart. Eller er det sånn selvaksulerende ting? Han samler opp hjertene sine. Ja. Det er det han gjør, og så bare når noen stjeler bilen, så bare nope! Sprenger han hele driten. Det er sånn er jo Fast and Furious bilen, vet du. Er det det, ja. Men ja. Vi må jo nesten møte opp med Dennis. Hva er du driver med, Ruben? Vi skal ikke kjøre på tak! Ja, men det... Åh. Men har vi noe? Det er jo ingen med bounty her. Ja, men det kan jeg fikse. Ja, men det kan vi ordne. Altså, hvis vi ikke finner noe med bounty, så lager vi noe med bounty. Sett bounty. Gnasty, han er kul, og da setter vi 10.000 bounty på han. Nei, jeg har ikke penger. 2.000. Sett noen bounty, Ruben! Det var liksom den eneste jobben du hadde. Jeg har satt nå. Ja, ah, nice, nice, ok. Tok du en som var i huset sitt nå? Jeg vet ikke, du tok en bare... Ja, du tok en som sitter inne og ser på TV! Er det mulig? Han har sikkert ligget med seg hele bakken, herregud! Han bare, hva skjedde nå? Vi har aldri drept meg nå, hva har jeg gjort? Vi har et mål, Dennis, vi har et mål. Jeg følger etter dere bare, ja. Han bare finner frem Harry Potter-staven min. Ruben er jo faktisk, han ser ut som en hitman. Her kommer vi! Han kan bytte våpen. Mike, oi, oi, oi! Oi. Ja. Det var ikke oss. Han ble tatt. Det er fort en fyr med bounty her. Ja, han er en annen fyr med bounty. Vi tar han. Ja, go, go. Han er rett på meg. Han er rett på gata her. Vent. Hvor er du? Du har brutt loven. Nå gjør du med syn. Wow! Ta han! Yeah! Okay. Dennis tok den, ja. Ja. Ja, man. Oh, yeah. $1,000 til en. Tja-tjing! Åh, bounty, gutta! Bounty! Hvor er det? Åh, locate! GNR Fabio, I'm going in! Grrrr! Åh, der er en fyr også. Det kommer to sånne røde folk mot oss nå! Jeg blæste det på det, ja. Men I'm going for the bounty. Hvor er bounty-mannen da? Jeg mistet han. Åh, der er det. Nå ser jeg bounty-fyren igjen. Han er tilbake. Vet du hva? Siden jeg er politiet, så tar jeg meg en politibil. Hvor er bounty-mannen? Ja, han er fremdeles på kartet. Åh, jeg er snart i nærheten av bounty-mannen! Nice! Nå har vi... Hvor er Dennis? Jeg hønter bounty man, og der er action send i lux da. Der, ok. Åh, oh, shit. Åh, oh, damn. Oh my god. For en delst. I am tracking the target. Over. Where are you by backup? Over, please. Vi er rett rundt hjørnet. I need new friends. Over. Oi! Oi, shit! Oi, vi ble tatt. Åh, ja. Da var den action-filmen over, for å si sånn. Det var den dårligste antiklimatiske greia jeg vet. Stakkars spill min. Åh, damn! Damn! Damn, er det en iPhone 4? Damn, den tar jeg. Takk skal du ha. Jeg tror de leter etter deg, Dennis. Ja, de leter sykt dårlig, da. Ja, det er sånn de er midt ut på motorveien. Nei, han er ikke her. Nei, skal vi sjekke huset? Nei, det gidder vi ikke, ass. Nei, han må være på motorveien. Eller så gir han ingen plass. Så enkelt er det bare. Vi kaller han for motorsykkel. Har du politiet? Nei, motorveimannen. Der, vet du. Smooth as always. Alright, let's roll! Ok, jeg har en nå som han har oppe med som fallskjermgreie. Jeg tror han er inne og fikser bilen sin. Jeg kommer til deg nå, Dennis. Jeg tror han mekker bilen sin, så min plan nå er å bare rekke den bilen så fort den kommer ut av denne kjappa. Det er liksom nypolert og stylet, så kommer du jo bare, nei! Yeah, that's my plan. Så han kommer ut der. Oi, da hopper vi ut der, ja. Det er helt greit. Så skal vi plassere oss... Kom igjen, helikopter, land! Kom, vet du, jeg tar med meg en slamming, Dennis, bare sånn du vet det. Ja, det er jo bra. Er du klar, Dennis? Nå kommer jeg. Åja, du kommer der, ja, ok. Jeg tar den andre, jeg har den. Han kommer nå. Ta, Dennis! Åh, nei, bomma! Åh, shit! Åh, bare flytt over, hold unna. Jeg kjører vekk igjen, sånn. Åh, yeah! Get it back! Sit down! Åh, ja! Visuell high five, Dennis. Åh, adish! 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 Åh, yeah! Sit down! Åh, der kommer han! Åh, der kommer han! Ta han! Åh, han er passiv. Åh, buuuu! Her har vi en fyr! Åh! Ta den inn i hullet! Jeg prøver! Nei, ja, men har en base her, så vi skal... Åh, da kommer det en fyr! Nei, det er... Åh, jeg trenger hjelp her! Helikopter går ned! Du! Åh! Hva er det du, Dennis?
Ja, jeg tok av helikopteret! Slå den! Nice! Hvorfor tok du nettopp og wrecket politiet? Fordi han var kom inn i min base. Hei, Ruben! Oi, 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 oi! Hæ? Hva skjer? Drepte Ruben? Ja. Jeg trodde vi var venner, jeg. Jeg brukte $1,000 på helikopteret, Ruben. Personlig bounty for meg, ok? Og jeg er drept, Ruben. Nå kommer den inn i bula vår. Ha! Rekt! Vi var ikke... Hvem er det som hyret oss inn, egentlig? For jeg tror de taper ganske mye penger på oss. Vi bare dreper alt og alt da. Det er bare... You have ja, unleashed us! Du har bounty, og du har bounty, og du har... Everybody gets a bounty! Det er biblioteket, det lokale biblioteket. Det er ikke... bounties, det er bare at de ikke har levert inn boka si. Ja, ja, det er en sånn greie, ja. Men nå er de så møkk lei at de bare, vet du hva? Screw it, vi wrecker dem. Du skal ha lånekort! Det er liksom kampanjen. Det er den der positivitetskampanje. Men de har misforstått det, de er dyslektikere, så de tror det er en negativitetskampanje. Jeg tror ikke jeg har råd til å ødelegge flere biler, nei, jeg har $0. Har ikke du penger, Ruben? Nei, de er borte. I dagens samfunn så har ikke du penger. Nei, jeg har brukt det opp på våpen og sløts. Rett fram, sløts. Jeg føler at vi burde finne noe med bounty igjen, ja, ass. Jeg føler at vi har... Vi har liksom gått litt mission. Vekk fra... ikke bare tar vi folk som ikke har levert inn bøker, nå tar vi bare folk som... Er her? Bøker, ja. Nei, de bruker feil bibliotek. Åh, Ruben, det kommer en fyra nå. Ja, men okay, jeg har garantert ikke betalt Nå har jeg både kjøpt inn mer flare guns og mer rocket launcher. Så nå er jeg klar for mer party. Så da, Torkan. Det hørte jeg herfra, i sånn distansen. Ah, politiet etter meg. Jeg lurer på hvorfor. Nå står jeg midt i krysset og bare... Har du bibliotekkort, kanskje? Hæ? Ikke kjør vekk fra meg, har du? Stopp! Bibliotekkort! Overlevde du? Ja. Jeg kom i 108. Jeg tror ikke han her har bibliotekkort. Skal du sitte på? Ikke spreng meg! Ikke... Oi, les, oi, oi! Les, bøker! Boom! Av ved siden av deg har ikke bibliotekkort! Ruben! Du har ikke bibliotekkort! Da gjør jeg bare sånn her. Altså... Ja, der da. Hver gang folk ser meg, så blir det kaos. De bare, åh, shit, jeg leste boken 1992. Han kommer på meg. Kjør, hvor er Dennis? Du trenger Dennis. Jeg er på vei nå. Jeg blir jager, da. Sticky Bomb Brothers. Yeah. Sticky Brothers. Kan vi komme oss vekk fra purken, eller? Ja, jeg prøver. Det er veldig vanskelig når du holder en granat, stikker man ut av vinduet, liksom. Jeg bare, yay! Jeg skal holde granaten her. Oi, rett på. Oi, der var det fyr, ja. Oi, plopp. Ah, wow. Ruben, han Mac skal dø. Ok, Mac. Ja, han er liksom serieleser. Serieleser. Han er ikke noe mer i ord. Oi. Nei, da tror jeg kjører det. Oi, oh, oi. Rekt. Jeg tror jeg tok han. Da kjører vi videre. Jeg tror vi har fire stjerner til oss. Kjør. Ok, jeg kjører. Vi kjører mot fjellet, Dennis. Jeg tror det er sikreste utvei. Wow. Politi! Veisperring! Police, motherfucker! Megans! Oi, der da. Jeg sitter stille. Å, jeg traff bil! Jeg tror jeg brente på. Jeg brente på. Oh, damn! Opp, Ruben! Den veien! Ok. Den veien! Mottatt! Oi, hvor skal vi? Hvor er vi nå? Hvor er vi nå? Dennis, du må baile fra bil. Ok. Ødelegg bevisene! Ja, vent da. Jeg kaster granat. Løp! Ja, det er bra. Jeg er gud. Oi. Hva er det jeg gjør for noe? Wow. Jeg tror jeg har en politibil nå. Nei, jeg døde. Ruben! No! Oi, det er her var det fest. Oi, det var noen som sprengte en purkebil. Ja, jeg som tar av løser problemer, men du døde. Det var det problemet løst. Ja. Jeg har tenkt over det, gutta. Ja. Det kan hende det er vi som er bad guys, da. Ja. Men, good cops turn bad. Nei, bibliotekarer turn bad. Prøv å sette bounty på en eller annen fyr. Ok. Jeg tror vi alle kan være enige at han her, han personen her, har, han bør se dette komme. Han fortjener dette her. Mest av alle. Det er uten tvil Mac Mark. Han får det til da, for jeg fikk ikke til det, skjønner jeg. Han er unavailable, ok. Uten tvil, han som fortjener det mest, så er det han. Ok, hvem er det?
Nå venter jeg spenning her. Hva er det? Nei! Ok. Get out! No! Betalt aldri! Du bruker 50 Shades of Grey! Ok, nå kommer det. Har du noe å si til ditt forsvar? Jeg liker den filmen bedre! Adonis! Skulle jeg ha betalt den boken? Hvorfor? Nei, vi døde, Adonis! Nei! La oss ta bakken, Magda. Jeg døde. Og med det så avslutter vi GTA. Vil du se mer? Flygler, ligger her! Prøven!